Det er en stor dag, mine damer og herrer! Episode 10 av Mission Martin. Og for en grind det har vært. Daily uploads, hvis ikke det er verdt å subbe for. Så det vet ikke jeg. Legg en like og abonner mens du er i gang, og kom deg over på Twitch. Sander Dale, hvis du vil se det live. Så setter vi i gang! Opp til 4. divisjon, det er det vi skal ha i dag. Kjær! To seire da. Hvis vi klarer å gå ubeseire gjennom den divisjonen her, så skjønner jeg ikke hvordan jeg vil hardstøkke i div 6. Uff. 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 Han her har spilt litt, han. Ja, nå vi skal få oss en liten reality check. Calafiori putter ned shift nå, ass. Nei, han er ikke upgraded enda. What the fuck? Han klarer å bli den demonen med pace. Strålende, da. Ja. Touche. Komme seg på jobb nå, han Ronald. Uish, det blir gult kort på Edda etterpå. Edda har en litt sånn måltørke nå. Men vi vinner da. Og det er vel på sett og vis det viktigste. Hold kjeft. Der får han gult kort også, ja. Strålende. Ah, han her leker ikke, altså. Oh, no. Det ble en ordentlig smekk i flæsen, den her. Nå kjører vi attack. Enten så taper vi 8-0, eller så får vi comebacket. Skal jeg gi ham i første rage quit? Ja, vet du hva? Jeg tror jeg gjør det. Eller, fuck. Ok, vi gir det frem til minutt 60. Hvis jeg ikke har scoret før det 60. minutt, så driter vi i det. Ok, det er ordentlig scrappy, men ok. Nei, det er over, det er over, det er over. Den her er seig, altså, men av og til så må man bare gjøre det. Dette er årets første rip. Vi må ha fire på rad for å rykke opp nå, tror jeg. Og nå, da blir det sikkert noe Ronaldo-kjennendinges her, da. Oi! En Benz. Spennende. Med en Gabby også, da. Han har good taste, han her. Nei, ok, jeg tror ikke forrige kamp teltes. Åh, får vi den, da? Han er en liten risky-bisky. We take those! Whack-ass avslutning, men herregud! Lille luringen, Gabby! Lille luringen! Oi! Nå liker jeg deg, Gabby! Gabby er helt sjef om dagen. Der sitter. Det er så deilig, men etterlengt av corner goal. Og Ødda målpoeng at last. Det er dritvanskelig for meg å tracke om Ødegaard får hat-trick assist eller ikke. Jeg burde egentlig bare sjekke den scoreboarden hver gang jeg skårer 3 pluss mål. For det kan hende at han har karret til seg noen... Er ikke det frispark? Dommer. Jeg trenger en Ødegaard snart, ass. Spilte mot deg i FIFA 15 og ligger på 5-0 og ødelagt kontrollarmen min. Med rente skylder du meg PlayStation 5. Nei, jeg var svett på FIFA 16, ass. Nei, men da sett den, please. Jeg savner deg. Oja! Han nærmer seg. Ok, jeg lukter det. Er det flere som lukter det? Jeg er fedt. Det er så deilig, Ronaldo. Nei, og så sitter ikke den. Der. Kristian, det er straffe. At det var! Nei, det er den sykeste avgjørelsen vi har hatt så langt. Ronaldo! Pensionist! Jeg leder da, så jeg trenger ikke være helt Rambo oppå her. Gå ut med keeper nå da. Ok. Jeg må. Wow, det er ikke så halvgæren. Nei, men du skal jo ikke sende til han som er i offside av klovnen.
Åh, fy faen, han tok det der med knusende ro. Hold fast i den ledelsen her nå. Få den bort. Det var en krig, men vi vant. Det er så sykt det. First timer det står for Mbappe, det er insane. Ok, men nå har vi faktisk fått oss en oppgradering på Calafiori. Rimelig sikker på det. Der har vi en fin gutt, fin poik. Boom! 69 pace opp til 74. We're getting there, we're getting there. Ok, så nå er det vinner 4 matcher, spiller 5. Vi gjør det, vi gjør det. Vi vil gjøre det på de 5 matchene. Vi trenger ikke flere. Topp 3 PL-spillere du hater mest. Jeg hater jo egentlig ingen. Men jeg er ikke så fan av Richarlison. Såpass kan jeg si. Jeg vet ikke om Tottenham-supportere i chat. Liker dere Richarlison? Da lå masterclass så langt. Disasterclass, mente jeg. Men boys. Det der kan jeg ikke godta, altså. Hvem var det? Ibanez? Low-key, han putter inn et skift i dag, ass. Calafiori er en ekte Maldini, han er det. Bare bedre skuddfot. Guttler tilbake! Og rettende kaptein! Han burde laget alene! Selv som sølv og klein! Åh, det er deilig å se! Det er der vi trengte den. En god down-periode, men han er back in business. Bra touchet da. Ah, faen, jeg så ikke at det var tilleggstid. Jeg får den borte. Ikke noe piss. No nonsense clearance. Strålende. Ah, balle, det hadde vært helt rått, Gabby. Åh, det er så sykt det. Nei, og så detter han opp på meg. Åh, ah, det går bra. Jeg tar det straffet her i blinde. Det går helt fint. Det går helt fint. Jeg vet hvor du skal. Faen. Ok. Det var egentlig bare misset 4 minutter. Jeg har bare litt dårlig tid på å få seieren. Det er så digg takling. Og det er et helt forferdelig touch. But we move. Det er også helt begredelig rev. Balle. GG. Content nå er helt kongedulle. Det er hyggelig. Det er veldig hyggelig, mann. Alla, se på YouTube-videoene dine. Jeg har ikke sett på deg siden 2020. Minst, da. Så jævlig gøy å se på. Å, det er hyggelig, Elliot. Men hvis vi får 3 på rappen, så er det nok. 3 på rappen er beinart, da. Holy shit. For det er det. Vi må få 3 på rappen. Om det ikke går i dag, så er det i hvert fall målet for i morgen. Det har vært rått å komme seg til Div 4, ja. Og få bra rewards. Er det enda en KDB? Det er det. Jævlig mange som har KDB. Er det Militao, kanskje? Kult. Dumfries, da. Det er faktisk litt kult, det. Oi, oi, oi! Der klinker vi! Balla, det er gold. Helvete å ha en farmer corner, da. Min eneste spisskompetanse, det er redigering. Og... Hvem er denne dødballspesialisten? Det var frispark, ass. Ja, den var en deilig prego, Birgit. Nei, men come on, da. Nei, vet du hva? Jeg tar... Da har Ødda fått noe assist. Nei, da går det greit. Bam, ferdig. Skal vi se, hva er det her, da? Ok. Jeg kan like det her, ja. Du har sikkert en fin CV. Ja, altså, utifra det jeg sier der, så høres det kanskje ut som at det er en støgg CV. Men i den bransjen jeg jobber, så er erfaring everything. Kjør! Så ikke noe. Oi! Ok! Jeg sier det som at jeg fikk en sinnssyk pakke, men jeg tror vi har noe evo-potensial her. Se, vi har grindet da! Vi har snart spilt 100 kamper. For det der er ikke squad battles, ikke sant? Nei, det kan det ikke være. Det er ikke mulig. Se, jeg speedrun denne driten her nå. We're going back to the roots, baby. We're going back to the roots. Fordi jeg hører det i chat. Jeg hører det i kommentarfelt. Det er en Ødda som må tilbake på camp.
Det må skje. Gutta er der, og så er det comebacket til Guti, og da snakker vi. Inn igjen med, hvem skal få lov til å komme inn igjen i laget? Jeg tror det blir... gutta da! De smiler og ser på så pent. Gomes. Plukk opp øynene deg selv for en mann. Packa du den, eller kjøpte du den? Guti er back in business. Odoi er back in business. Og så er det bare Tapsoba som ikke er på full cam. Dette kan jeg like, altså. Ok. Oi, oi, oi! Leo! Bro, den overstegen er like. Ødegaard koker mye bedre i en formasjon der han er litt i sentrum igjen. Jeg føler at han forsvant litt i den forrige. To spisser ble for mye. Gi gutten spotlight. Han er en oppmerksom seeking son of a gun, og det skal få lov til å være. Jævlig, he did me dirty! Den er fin. Ja, vi har grindet en god stund, Marius. Vi prøver å komme oss opp til 15. Det er fjerde div nå. Please! Drømmen! Men low-key, United er jo på verdensbasis en av de største klubbene i verden. Faen, jeg måtte. Men som brand, så er du nok inne på noe. Selv om at merkevaren i United har falt av litt de siste årene. Nei, jeg har sett den da. Den sitter den. Fy faen, Griezmann er broken. Du ser det så lenge før den sitter i kassa også. Ja, ok. Det er vanskelig når jeg har mann på stolpe. Men, hallo? Ok, nice. Jeg tror han kunne funket veldig bra sammen med Frenkie. Low-key kunne vært en idé å prøve med Bruno. Ok, nå må vi få opp dampen her. Kom igjen, da. Vi har. Pent. Back in it. Jeg er tåret. Vinner jeg den kampen her, da? Waste of my fucking time. EA Sports is in the game. What is wrong with your game? Der burde jeg gå igjen opp. Hvor er Gravenberg? Akkurat nå har vi blitt frelst av Garcia. Jeg skal gjøre ferdig evoen hans, men jeg er usikker på om jeg skal gjøre noe til en octopussy. Ok, nice. God start. Pent. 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 Oi, det er cheeky det. Dink! Nå koker jeg. Men jeg føler egentlig bare at han kompisen her er dritt. Satt meg på plass. Digg. Det er offside. Det er en goal, og så er det ragequit på den kompisen her. Det er vel kanskje ikke helt representativt, men Chelsea begynner å få ordentlig svung over ting. Bra, Tapsoba! Kjør inn heroes som folk har kjennskap til, og ikke noe folk fra Saudi og Meksiko, liksom. Boom! Oi, get the fuck in, Odoi. Quaresma fortjener, bro. Ja, men det er det. Quaresma hadde vært et perfekt eksempel. En som gjerne har en sånn trademark-greie også. Få en Tarapt. Så jævlig rått. Hæ? Oi, meldebot. Odoi er back with a vengeance, altså. Han liker ikke at jeg benker han. Det er deilig Darwin touch. Uff, det er deilig Darwin goal. Det er en ordentlig Ødegård-finte. Det må jeg unlocke mer av. Faen, er det inspirasjon fra Ødegård, eller? Uff, den elsker jeg. God damn. Ok, så det er reverse heel to heel. Er det overstegsfinte med L2, som er altså ganske sexy?
Å, helvete! Matte. 6-2. Digg. Og Doi med 3 goller. Men jeg tror Ødegaard var ganske essensiell i det der. Skal vi se. Jeg tror det er første gang. Det er den første jeg registrerer i hvert fall. Da ser det altså slik ut. Et hat-trick av målgivende og et av Golasos. Things are looking good. Ok, kan vi få til opprykk her da? Det er 2 seire til, fordi vi får boost hvis vi vinner neste. Come on. Få se da. Alle sånne mål. Det var predictable, det var det. Skal ikke skryte på meg noe mer. Det er ganske dårlig, gutti. Jeg ser det. Det er kjempebra, gutti. Jeg ser det. Jeg ser bare det bra du gjør, gutti. Oi, oi, oi! Tiki to the taka! Har du hørt om TikTok? Det er ikke en app, men det er spillestilen min. Legger ut video hver dag. Ja, vi holder en streak gående nå. 6 days going strong. Oi, goal. Oh. Det er så bra det. Nærmeste. Now we're cooking! Liker du best å se alt annet shenanigans, eller liker du best å se gameplay? Matcher, liksom. Da, nå er du nasty with it. Det der er mer perfekt ball, får man nesten ikke. Det er så synd det, Gabby. Kanskje. Hvis vi klarer å opprykke, så avslutter vi. Er det Arkan i chatten? Ja. Ok, jeg kødder. Ikke noe kødd. Ok, han har DM-i. Han har informat DM-i, drømmen min. Det er deilig med høyre beinet da. 2-star weak foot my ass. Go on, Edda, go on. Nei, 13 av 15 blir det, ja. Stemmer. Det er god ball. Faen. Det der er vanskelig, ass. Ok, det er 20 min igjen. Bare null fuck around nå. Det er så deilig, Tapsoba. Nå er vi der. Strålende. Det er så digg. Synd. Men å treffe på de kortpassningene der. Nå skal jeg egentlig legge mer på skrått. Hva faen er det som foregår? Det er så jævlig piss. Herregud. Mistopperne mine er drita nå, jo. Men hvorfor faen bestemmer dere? Never in fucking doubt. Never in fucking doubt. Go to Nelly! Det er bra. Det er veldig bra. Hold på kula nå. Boom! Den skal sitte, mann! Ikke noe piss nå. Nå skal du blåse, dommer. Ellers så vinner vi den her. Nei, det går fint, det. Takk Gud. Go on. Energinivå har dalt litt, men motivasjonen er høy. Come on! Det er dobbelt. Det er dobbelt. Jeg både elsker og hater det. Det er så bra, gutti! Helvete for en involvering. Synd. Strålende, gutti! Hvorfor powershot jeg der? Er jeg helt idiot, eller? Fy faen, jeg er så nærme! Men nå må jeg snart sette den før momentum changer. Nei, faen! For en redning, Martinez! For en redning! Helvete, er det offside? Det er nytt langskudd, det. Vi registrerer oss, det. Det er Edda som må turn opp i big games, altså. Det er hver gang. Jævlig dårlig jeg er mot 1 nå. Ok, come on. Faen. Han klarer å runde, ja. Balle, altså. Ok, greit. Fuck it, fuck it. Bra, gutter!
Ei, kom igjen da, Edda. Helt upressa. Det er så scripting, men vi tar det. Der fikk jeg fordel. Da er det bare å skyte, altså. Faen, så lite klidisk jeg er nå. Nå må jeg komme på jobb foran kassa. Jeg prøver meg, ja. Det er dumt. Calafiori, alt på dine skuldre. Og han tar det! Strålende, boys! Den reiser. Ah, det er så nærme. Den sitter. Åh, nå kan jeg slappe av litt. Lukter det? Det stanker fjerde div, jo. Den er seig. Men du er god høds nå, Doi. Frispark. Oi, faen. Woo! We locked in! Og fjerde divisjon er vår. Sorry, Ronaldo, jeg måtte slå opp med deg for at det skulle skje. Men jeg tar det. Få se på det. Oi. Boys, det smaker godt. And it tastes like promotion! That tastes like promotion! Yeah! Come on! Det er så big, det. Så takk for at dere så på. Rewardsa, de blir deilige. Fjerde div rewards. Det er bare å tune inn på Sander Dahle på Twitch. Og legg en like og abonner på denne videoen.